I denne videoen her så tenkte jeg skulle snakke litt om koblingsskjema her, og hvordan man kan tenke når man skal prøve å lage de. Jeg har sett for meg et praktisk eksempel hvor man har en stikkontakt under en bryter, og så har man en lampe en av plass og en sikring. Altså en sikring her. Den kommer jo fra sikringsskapet. Vi har en lampe, en koblingsboks og en bryter og stikkontakt. Akkurat dette tilfellet her så er det en enpola bryter. Og hvis man ser her på venstre siden, så kan man se hvordan det kan se ut i praksis da. De kan være i samme, eller stikkontakten kan kanskje være helt ned ved gulvet. Under dekselet så finner du da den her. Du ser den har vært malt litt på sånn, så er den litt vanskelig å se. Men den her er et blindpunkt, og det er også den der. Mens her oppe er det symbolet for en trekant. Og her står det en L, og det er liksom mellom der selve bryteren ligger. Under så er det en stikkontakt hvor man skal koble til nøytral og fase og jord her oppe. Så hvis vi tegner opp symbolene i flerlinjeversjon, her borte til høyre er det enlinjeversjonen, så vil det se omtrent sånn her ut. Det er en sikring. Sånn ser symbolet ut. De to her greiene betyr at det er både beskyttelse mot overbelastning, symbolet øverst der, og kortslutning nederst, eller elektromagnetisk beskyttelse. Så er det en koblingsboks der. Vi har en lampe her. Og så har vi bryteren her. Den har da L og trekant. Under bryteren så sitter stikkontakten, og den har gjerne merkingen L og nøytral. Så hvis vi starter med en av fasene, da kan man jo starte med den blå. Så er det jo sånn at man må ha blå med seg oppi koblingsboksen. Blå, den skal alltid rette lampe, med mindre det er en topola bryter. Men så må også blå være med til stikkontakten. Så da kan vi ta med den bort her. Og inn på bryteren så er det noe som man kaller blindklemmer. De er alltid merket med B. Så den kan være med inn der og koble sammen med den som går ned til stikkontakten. Den andre fargen man gjerne bruker er brun. Så hvis vi får med oss brun opp til koblingsboksen, så skal ikke brun til lampa, men den skal inn på bryteren. Så hvis vi tar brun bortover her, og vi kjører den inn på L på bryteren. Som fargekodemessig så er det vanlig å bruke da sort hvis man har det tilgjengelig. Da kan man jo velge hvis man bruker P1. Men hvis det er PR-kabler, så må man jo bruke de fargene som er i PR-kabelen. Så sort ut fra bryter, opp til koblingsboks, og ned til lampen. I tillegg så ønsker vi gjerne å få med L før bryteren, sånn at den ikke blir skrudd av sammen med lyset. Så kobler vi den ned her. Nå skal man kunne følge på en måte kretsen gjennom etterpå. Så hvis jeg på en måte følger langs her, så skal jeg kunne følge gjennom bryteren, tilbake til lampa, og helt tilbake til den andre siden på sikringen. Da vet jeg at jeg har koblet dette riktig. Det samme skal man også kunne gjøre på stikkontakten, men da må man kanskje tenke seg at det sto en eller annen form for ting som var plugga inn her, så skal man kunne følge den også som en krets tilbake. Og sånn kan man lage koblingsskjema for en enpola bryter med en stikkontakt under.